2049. Den 2048. Oppfølgeren til Blade Runner. Hæ? Nei, det er selvfølgelig den etterlengta oppfølgeren til sci-fi-klassikeren Blade Runner fra 1982. Denne gangen regissert av Denis Villeneuve, og faktisk skriver jeg i hvert fall en av de samme som skrev originalen. Ikke verst. Med Ryan Gosling, Sylvia Hoeks, Ana de Armas, Robin Wright, Harrison Ford, Jared Leto og enda et par til. En ung Blade Runner, Ryan Gosling, oppdager et hemmelig mysterium som han begynner å etterforske som lederen til en gammel Blade Runner, Harrison Ford. Blade Runner 2049 er virkelig kinofilm. Storslått, det ser flott ut, det høres bra ut, lyden... Det er veldig mye sånn musikkaktig lyd. Det er ikke akkurat musikk, liksom, men veldig lyd, veldig sånn... Personlig ikke min favoritting med filmen. Det blir litt slitsomt, synes jeg. Det høres jo bra ut, da. Lyddesignen er veldig fin ellers, liksom. Den ser bra ut, som sagt. Den har noen veldig langsomme, lange shots av stort sett alt. Se for deg en scene, så dobler du lengden på den scenen uten noe mer innhold. Og så når du synes at den begynner å bli litt for lang, så gjør du den litt lenger. Sånn føles det mye av tida her. Men det blir egentlig ikke plagsomt, fordi de fleste scenene ser så bra ut at det gjør ikke noe å dvele litt ved det da. På det. Dvele ved på. Flawless komposisjon. CGI-en er ikke lett å spotte. Tror det er mye av den. Den er også veldig sånn visuelt delt opp. Den regntunge, blåe high-tech-byen, det tørre, gule ørkenlandskapet, du har det hvite, snøaktige landskapet. Men det ser bra ut, som sagt. Det er ikke noe tvil om det. Det er ikke så mye action. Det som er bra gjort. Lett å følge, og så videre. Ikke noe sånn shaky cam eller noe sånn. Krispe, gode lyder. Filmen er jo R-rated, uten at det blir veldig voldsomt allikevel. Du ser på en måte bare det som er nødvendig, naturlig å vise. Jeg kan styre meg for den massive bruken av hologrammer. Hologrammer. Aldri sett så mye hologrammer. Sett så mye hologrammer i en film, tror jeg. Det er jo såpass langt fram i tid at du nesten kjøper det, men de gjør virkelig ikke noe forsøk på å liksom gjøre at det er troverdig. Sånn, det tar meg alltid veldig ut av det. Jeg liker bare ikke hologrammer da. Jeg synes det er en veldig cheap måte å lage fremtidsting på. Ingen fan av det. Skuespillet her er bra, reagerte ikke på noen ting. Ryan Gosling spiller sin sånn som han ofte spiller. Historien er for så vidt spennende. Jeg ville vite hva som var greia. Det er en etterforskingsfilm på en måte. Det er ikke den mest crazy historien ever. Bringer for så vidt opp noen interessante ting om det å være menneske, men det har vi sett så mange ganger før at det er ikke noe nytt i det hele tatt. Den bringer ikke noe nytt inn i det. Jeg må si jeg datt litt ut i et par av scenene med litt sånn mye dialog som jeg er litt usikker på om manusforfatteren en gang visste hva det skulle bety. Det kan at jeg bare er som var dum eller ikke greide å... Jeg vet ikke. Det kunne vært litt mer humor, for det er veldig lite humor. Jeg tror det var et par scener som muligens skulle være morsomme, men jeg fikk litt sånn følelsen av sånn jeg er den flinkeste i klassen, jeg trenger ikke humor i mine filmer. Det gjør ikke meg noe også egentlig, men jeg tenkte faktisk over det. Score. Jeg likte den her mye bedre enn originalen. Jeg synes originalen er litt sånn undervelmende, men selvfølgelig noe helt annet å ha sett den i 1982. Jeg tror det blir Otterklubben for Blade Runner 2049. Nå vet jeg at jeg kanskje kritiserte den veldig mye i anmeldelsen her, men jeg synes det er litt morsomt å peke på ting som det er naturlig å kritisere når, ja, det er ikke mye kritikk å spore i spesielt norske anmeldelser. Det er litt sånn trassete. Ja. Jeg er litt usikker. 7'eren eller 7,5 frister litt, men jeg synes det er så gjennomført og godt laget, og det er så mye jobb og tanke som har gått inn i det her, at det må bli Otterklubben. Tror jeg kommer til å angre på noe annet. 8 av 10 til Blade Runner 2049. Kommenter, abonner, like eller dislike. Du vet hvor du gjør det.